Det som skjer innenfor bil og etter hvert også tungtrafikk er veldig spennende, men til syvende og sist så handler det om all energibruk. Norge er absolutt viktig, og det er ikke minst viktig at Norge feier egen dør, at folk støtter opp om litt djerve klimatiltak selv. Hva mener du feier for egen dør? På sikt så må vi jo eie færre biler i sum og dele mer på de bilene vi har. Og der ligger det jo, jeg tror jo at i løpet av ganske få år så kommer vi til å tenke annerledes rundt bil. Ikke som noe vi absolutt må eie, men som en tjeneste. Og når de førerløse bilene også kommer i større grad, så kan vi tenke helt annerledes rundt dette. Og så er det jo spørsmål om norsk olje- og gassvirksomhet, på hvilket tidspunkt. Hvordan skal vi fase den ut på en planlagt måte? For alle vet at vi må dit.